受注意。Ja, vi lukker bordet. Pass på ikke bli hengende. Det er energien mest, og det at tøylen beveger seg, som gjør at han følger, så ikke bli hengende. Dykt, Kristine. Nå skal man gå ned i skritt, man ikke sove. Skjønner han skal springe. Nå begynner han å forstå at han skal springe først. Nå ser hvor lett det er når man begynner i rett øyeblikk. Begynte i går. Da travet han en måned til, så han ikke er for det. Det er tid! Okay, Signe, are you ready? Let's go.